jeg så heldig at jeg skal få lov til å intervjue den andre vinneren av U-prisen, Endre Lund Eriksen. Velkommen. Takk, takk. Inn i vårt virtuelle studio. Du vant U-prisen i 2008 med en bok som heter Pitbull-terje blir ond. Ja. Hvordan føltes det? Jeg husker veldig godt når jeg fikk mailen om at jeg hadde vunnet. Da var det ikke sånn at man møtte opp og ikke visste om man hadde vunnet eller ikke, men jeg fikk en mail, og da var jeg i Sør-Korea, i Seoul, på en litteraturfestival, og det var en helt fantastisk uke der vi ble oppvartet som popstjerner, tatt vare på beste måte, og fikk oppleve masse spennende, så var på arrangementer og hadde det utrolig gøy. Og så fikk jeg til og med da mail da, om at jeg hadde vunnet U-prisen. Jeg husker jeg ble veldig, veldig glad, og overrasket hadde jeg ikke trodd at boka skulle kunne vinne. Jeg visste jo den var nominert, men jeg trodde ikke den skulle vinne. For denne boka, Pitbull, Terje blir ond, det er jo ikke en ren ungdomsbok. Altså, den ligger litt i grenseland. Ja, det er jo det som er kanskje litt spesielt med de bøkene som jeg skrev om Pitbull, Terje og Jim, at de utvikler seg jo fra å være barnebøker. Altså, den første Pitbull, Terje går amok var jo kanskje en ren barnebok, men så blir de jo eldre fra bok til bok, de her to guttene, og det blir jo også på en måte uttrykket i bøkene, så den blir på en måte, går over i å bli kanskje barne- og ungdomsbok, eller ungdomsbok etter hvert da. Sånn at i denne boka, Pitbull, Terje blir ond, som er den tredje boka, så er de jo begynt på ungdomsskolen, sånn sett er det jo i ungdomsbok, men samtidig så har den med seg på en måte noe av det som var i de to første bøkene, som er den på en måte barneskolesjargongen og barneskoleverden da, men det er jo også på ungdomsskolen, og det skjer jo ungdomsting i aller høyeste grad med sjekking og med skulking og med prøver og karakterer og også da det her med at han Pitbull Terje da han blir ond, eller han blir liksom havner på, ikke akkurat på kjøret da, ikke så voldsomt, men han henger jo med de tøffe kule i tiende, han driver naske litt, han skulker og han gir faen i skolen. Men tror du at du hadde nytte av da, at du hadde egentlig et publikum som du hadde tatt med deg som barn og inn i ungdomsskolealder, at det høres ut som et genialt konsept da, egentlig? Ja, det er jo litt sånn som Harry Potter da, at leserne kan vokse med serien, og det var, jeg tror det kan nok være at det var bra at det var at man først hadde lest kanskje de to første bøkene, eller kanskje bare hadde sett filmen, og så var man da, var det lettere å komme til boka, så klart at det kan nok ha hjulpet på å møte et publikum, nå ut til et publikum, det kan du nok ha rett til. For den første boka om Pitbull Terje, den ble jo film av, og da var det eventyr, for den filmen gikk jo veldig bra, den masse sett, og jeg du av med en Amanda og noe sånt også, eller noe? Ja da, det gikk jo veldig bra med den, og det er jo sånn at i ettertid så var det jo kjempesuksess, altså, men det året den filmen kom ut, så var rett og slett ikke et godt år for meg personlig, jeg hadde det ikke så bra på den tiden. Det var ikke så lenge etter at faren min døde, og hadde mange utfordringer i livet mitt, sånn at det opplevdes ikke som en eneste stor opptur, tvert imot så var det et ganske vanskelig år for meg, sånn at det var nok mer ambivalent enn som så, selv om det sånn i ettertid ser det liksom, oi, for en suksess, og det var jo kjempestort og sånn, men det var ikke noe som det, jeg hadde jo selvfølgelig glede av det, men det var ikke så fantastisk som det kanskje kunne sett ut utenfra. Men var du kanskje på en bedre plass da, når suksessen med da vinner U-prisen kom? Og du har jo på mange måter, sånn sett utenfor, så har du jo hatt et forfatterskap som har vært ekstremt liksom, vitalt fra start, og du har nått ut, du har vunnet priser.
det skjer ting, det verker som du er full av ideer hele tiden. Ja da, det er absolutt. Og det var nok en veldig, det stemmer nok at det var en veldig sånn bra fase da jeg vant U-prisen, for da var jeg, hadde det mye bedre på den tiden. Og sånn, som jeg sa, da jeg var i Seoul på den litteraturfestivalen, det er jo på en måte et av høydepunktene i livet mitt, for det var en veldig artig festival og veldig flott opplevelse. Jeg traff mange forfattere, både fra Sør-Korea og fra andre land. Det var en stor festival med mange internasjonale gjester. Så det var en veldig, sånn, veldig fin periode, og mye bra som skjedde, og jeg hadde det mye bedre da. Så det var absolutt en stor opptur å vinne U-prisen. Og utdelingen var jo på Lillehammer, og noe av det som var på en måte var innholdet i prisen var jo at man på neste festival på Lillehammer skulle være i vind og skulle være med på masse arrangementer. Så det var jo egentlig også en pris som på en måte holdt seg et helt år, fordi at neste år når det var festival, så var jeg med på masse arrangementer og fikk oppleve masse fint med å møte publikum på Lillehammer. Men hva vil du si er det fineste med å vinne U-prisen? Altså sånn, altså, det skjedde jo mye gøy på Lillehammer mens du var der, og så fikk du komme tilbake igjen året etterpå, og det er jo kanskje det, da blir det jo liksom enda mer feiret da, året etterpå. Ja, det, jeg vil jo si at det er jo på en måte det å vite at det er ungdommene selv som har stemt fram boka di. Det er jo det som på en måte er det store her, at det er målgrupper som man har prøvd å nådd, som sier at dette er bra, dette liker vi. Sånn at det er klart at det er jo veldig, veldig, veldig anerkjennelse i det, og veldig godt å vite at man har faktisk fått til det som man har prøvd på, nemlig å nå ut til unge lesere. Så det er jo det ene, men selvfølgelig også var det jo veldig flott det året etter å få all den oppmerksomheten som jeg da fikk, og da lanserte jeg jo en ny bok, Førstemann som pisser på månen, og den ble jo også, gikk det jo også ganske bra med, så det var veldig, veldig fint å vinne, veldig, veldig godt, og i en fase av livet og karrieren, og det skjedde veldig mye bra da. Men du har jo kanskje skrevet flere bøker som er for yngre barn da, enn du har skrevet for ungdom. Hva gjør at du ikke etter at du vant denne U-prisen bare tenkte at yes, ungdommen, det er det vanlig for at du... Ja. Nei, det var nok... altså, det var en sånn, det begynte en sånn fase på en måte fra, som startet, altså i det året da den, året etter så kom jo den... kom det ut to bøker som jeg skrev. Det ene var jo en ungdomsbok som er super, og det andre var Førstemann som pisser på månen. Og så fikk jeg da samtidig en henvendelse fra et forlag som heter Gan Askehaug, som ville at jeg skulle lage et barneunivers for dem, som ble da Dunderlig universet. Og det var en ganske sånn stor jobb, som innebar å skrive mange bøker for forskjellige barnemålgrupper. Så da ble jeg rett og slett veldig opptatt med den småbarnsgruppa i en del år. Jeg jobbet masse med det, og skrev flere bøker fra Dunderlig universet, og også Alvin Pang-bøken, som også for de minste. Så det var nok litt det at det var mye av kapasiteten min ble liksom bundet opp i småbarnsverden. Og så har jeg jo skrevet noen ungdomsbøker gjennom årene, og ja, to av dem ble jo blitt nominert til U-prisen også, både Super og Baksiden. Men jeg synes, jeg skal innrømme at jeg synes at det er liksom lettere å skrive for barn, fordi at det er noe med at ungdom og ungdomskulturen forandrer seg så fort, språket som ungdom bruker forandrer seg så fort, sånn at jeg er mer på en måte, føler meg mer komfortabel, og er ikke så redd for å gjøre noe feil når jeg skriver for barn. Og det gjelder egentlig alle aldre på barneskolenivå liksom. Så føler jeg at jeg liksom det kan jeg, men så at jeg er mer på gyngende grunn når jeg skal skrive for ungdom. Men da virker jo ikke som at det er helt sant. Sier du har vunnet U-prisen en gang, og klart å blitt nominert to ganger til, så jeg må bare arrestere deg litt. Det er at
følelse du har, det er ikke sant. Jeg håper du har rett i det. Men når du er ute for den observante seer, så kan jeg jo se at du sitter på et hotellrom nå, og det betyr jo at du gjør det som veldig mange forfattere for barn og ungdom gjør mye av, nemlig å være på turné. Og hvordan er det på den fronten? Reiser du mest på sånn mellomtrinn småskole, eller er du også ofte å turnere for ungdomsskole? Det er nok mest for aller mest for mellomtrinnet. Sånn som jeg på nå er med verdens beste pappa, som jeg skrev for et par år siden. Mens jeg har vært en del også på ungdomsskole, og hadde en egen turné med romanen Baksiden, der jeg også hadde fått lagd filmklipp som var på en måte i scenesettelse av noen av scenene i boka. Og det er veldig fint å reise også på ungdomsskolen og møte ungdommer. Så det er på en måte, det er ikke fordi jeg ikke vil, men det er bare fordi at akkurat nå er det denne boka som jeg reiser på turné med. Ja. Men hva er forskjellen mellom å møte eleverne på mellomtrinnet og på ungdomsskolen, altså i samtale og... Det er jo det at kan si at barneskole mellomtrinnelever, de er jo ganske store, ganske moden, og så er de veldig høflige og ordentlige stort sett. De liksom, de lytter og de gir respons. De er jo også veldig ærlige da, som man merker jo hvis de kjeder seg. Mens at på ungdomsskolen så er det så mye som foregår i når man er ungdom. Det er mye på gang i på gangen og på skolen, og det er mye på gang inni ungdommer, sånn at det hender jo at man kommer til klasser der det er helt andre ting som egentlig som det står på enn det forfatterbesøket. Men samtidig så er jo det veldig fint også å møte ungdomsskoleelever, og hatt mange fine opplevelser rundt omkring på ungdomsskoler i hele landet, der man også kan få møte elever som blir ordentlig engasjert, også elever som kanskje ikke leser så mye, som plutselig sitter med tente øyne og følger veldig med når de leser, som blir veldig engasjert, sånn som for eksempel i Baksiden da, som jeg har vært rundt en del med. Så det er også veldig givende å få på ungdomsskolen, og jeg liker det også veldig godt. Men så har jeg da skrevet mest for barneskole barn, sånn at det blir mest av det når jeg er rundt omkring på turné da. Følger du med på Uprisen, så er det jo sånn at det som er en stor anmelderfest fram mot i januar. Følger du med på det som målgruppe selv, altså som ungdommene selv skriver om de bøkene når du har vært nominert og... Ja, det har jeg gjort, og det gjorde jeg jo veldig på baksiden, og det var jo både veldig, veldig nådeløst og veldig oppløftende, for det var jo alt fra terningkast 6 til, i alle fall 2, kanskje ikke 1, men i alle fall 2 til 6, og veldig artig å lese hvordan ungdommene tar imot boka mi. Også, det er jo også veldig ærlig og veldig, veldig usminket. Det er jo ikke sånn som i avisen at når de voksne skriver anmeldelser, så er det viktig å framstå på en ordentlig måte på Uprisen. Så kan man være veldig, veldig ærlig, og det kan jo gå hardt for seg. Men det er jo også veldig oppløftende og når man får gode tilbakemeldinger. Så det, absolutt, jeg har følt det mye med der, ja. Så hva som ble sagt. Men synes du det er noe sånn herlig i den måten de skriver på, at de skal få lov til å fortsette å skrive på den måten, for det er jo ganske ufiltrert å få hjertet og sånn. Eller synes du de liksom skal skjerpe seg litt? Nei, da, jeg synes at det er bra at det er lav terskel, at det er på en måte ikke mange formelle krav, men at man bare kan skrive akkurat hva man synes. Det synes jeg synes jo at når man skal skrive noe offentlig om noe, så må man jo ha tenkt gjennom det og at man bør gjøre det på en ordentlig måte, altså at man skal legge litt i det. Det synes jeg jo man burde da, man skal si noe offentlig i det hele tatt, men det er friskt og bra at man bare skriver akkurat det man selv mener rett ut, uten å filter.
Du er jo aktuell med ungdomsroman. Ja. Har du den med? Kan du vise? Ja. For, det er der, ja. Jeg, hvordan jeg tjente min første million, det er veldig catchy titel. Som en slags selvhjelpsbok, en slags guide. Ja. Men det er vel ikke da, kjenner jeg deg rett? Nei, ikke helt. Men det handler om en som nok hadde kastet seg over i sånn bok hvis han hadde funnet den. Det er Robin, som er 15 år. Robin har vokst opp i en skikkelig raddisfamilie. Familien er veldig miljøvennlig, veldig sosialistisk. Går i 1. mai-tog og på alle andre demonstrasjoner som må finnes i denne lille byen i nord som de bor. Men han, Robin selv, han er overhodet ikke på samme bølgelengde som de andre i familien. Boka starter med at han har bestemt seg for at nå er det på tide å komme ut og skape. Han skal fortelle familien hvordan det er fatt. Og alle i familien, de er jo helt sikre på at nå skal han fortelle endelig at han er homo, for det har de skjønt for lengst. Så de er liksom, og de er så glede seg sånn at han skal stå fram. Men når han da sier at jeg har meldt meg inn i Unge Høyre, det er på en måte ikke det de hadde håpet på, snarere tatt imot. De blir ganske sjokkert. Men han er ganske overbevist, veldig overbevist, og sier at sånn er det, dette får dere bare lære dere å leve med. Så det er på en måte det sånn det starter. Og så har han også da en plan for hvordan han skal kunne bli millionær. Fordi at han er veldig opptatt av aksjer og aksjehandling. Det har han jo prøvd på en sånn nettside der man kan leke seg med det, men nå vil han komme i gang med det for alvor. Han har noen konfirmasjonspenger som mamma har sperret på en ideologisk, økologisk bank på Vestlandet, og som han tenker at de pengene de skal få tak i, og så skal jeg begynne å investere dem. Men når han prøver å komme seg inn på kontoen til mamma, så finner han ikke den kontoen, men i stedet så får han en idé, nemlig at han kan prøve å låne penger i foreldrene sitt navn. Så han med sikkerhet i boligen låner 1 million som han overfører til sin konto, og som han skal handle aksjer for å bli millionær, for å bruke disse pengene til å investere dem sånn at han kan tjene 1 million og bli millionær på ekte. Og det går egentlig ganske bra, for han har ganske god peiling, pengene vokser, og det ser veldig lovende ut, helt til det begynner å gå veldig dårlig. Det blir en nedgang på det internasjonale aksjemarkedet. Alt går nedover, alt går nedover igjen, også aksjene til Robin. Og da blir han desperat og trenger å finne en måte han kan tjene masse penger på fort, for pengene forsvinner ut av aksjene hans. Og da går han til et grep som er ganske dristig, som kan gi veldig stor gevinst, og som kanskje ikke gjør det. Ja, det blir jo spennende å se hva denne boken får for mottagelse på U-prisen. Ja. Jeg vet ikke om anmeldelsene er begynt å komme allerede, eller? Nei, det har vært veldig, veldig stille og rolig, kan man si. Ja. Dette er jo på mange måter, høres ut som et sånt plott som er ganske sånn typisk deg. Altså at det begynner i noe som er liksom, ja, men litt vanlig, og så tar det helt av. Ja, altså det er jo på en måte, jeg kan si det er jo mye, mye lek og humor i denne fortellingen. Så det er jo masse, masse artig som skjer her. Og samtidig som det også handler om noe ordentlig. Da. Det handler jo om Robin sin identitet, eller søken etter identitet, og Robin som prøver å finne sin plass i verden. Og der er jo, i tillegg til det som jeg har fortalt nå, så er det jo også en forelskelse på gang her. Han blir veldig forelsket i sønnen til ordføreren, høyreordføreren, som han blir veldig betatt av, og som han tenker at ok, hvis jeg klarer å liksom bli millionær og klarer liksom å vise at jeg også kan noe, også er flink til noe, så vil jeg bli respektert av den familien til han der Christian Fredrik, som han heter, og av hans ordførerpappa, som han ser veldig opp til.
Sånn at han prøver jo alt han kan for å få innpass i denne familien, som han gjerne vil bli en del av, da. Og som er jo alt annet enn den familien som han er fra. Det er hjemme hos han, så er det rot og kaos, og ingen tar ut av oppvaskmaskinen, og ingen rydder opp etter seg. Og han går rundt og rydder etter alle de andre, mens at hjemme hos Christian Fredrik, så er alt på stell. Der er det fint og ordentlig, det er ryddig, og de har børsta stål på kjøkkenet, og alt er på stell. Og akkurat sånn er det han, Robin, vil at det skal være i et ordentlig hjem. Så det her blir jo liksom hans drømmescenario, å få bli en del av denne andre familien, da, denne høyre familien. For det er jo også sånn at i all den humor, så er det jo som regel også veldig sårhet i bøkene dine. Jeg husker når jeg leste Super, så var det også en bok som hadde masse humor og masse galskap, og en ler jo veldig høyt, men det er jo også liksom en sånn sårhet der, altså det her med at en kan ikke være ordentlig morsom hvis en ikke også kan være ordentlig alvorlig. Ja. Er det litt sånn du tenker, at du vil ja, men altså, for å si noe som, for du, jeg opplever jo at du alltid vil si noe med bøkene dine, så ja, må det er finne klart at det spillet mellom det som er veldig morsomt og det som er veldig trist, det er jo noe som gir dynamikk og drama, som gjør på en måte både det triste tristere og det morsomme morsommere. Så også i denne fortellingen her, så er det jo sånn, det handler jo om noe, selv om det er mye tull og mye, mye lek i det, og mye, mye humor som går veldig på bekostning av denne Robin selv, da. Sånn at det handler jo om å finne seg selv, og om å finne sin plass i verden, og på en måte være veldig flau over sine foreldre, som jeg tror veldig mange kjenner seg igjen i, og føler at liksom ingen forstår meg i min familie, hvordan jeg er. Ofte så kan man jo få en følelse av at man er liksom, man er blitt byttet ut med fødselen, og at man egentlig ikke hører til i sin egen familie. Og det er jo på en måte noe som er veldig, veldig, veldig på en måte sårbart, og veldig, veldig hard og veldig trist med seg også, samtidig som det jo er mye humor i denne fortellingen, og mye, mye artig som skjer, både ytre handling og også i Robin sine refleksjoner om ting og om verden. Og han er jo det, han er jo på en måte, han er jo en ekte på en måte høyre gutt, og han har jo veldig sånn høyre idealer. Og der ville jeg jo at det skulle være gjort på en sånn måte at det er både troverdig, og at jeg som er ganske langt fra høyre politisk, kunne likevel liksom føle med han og heie på han og være med han. Sånn at når jeg skulle skrive den her, så leste jeg programmet til Unge Høyre og programmet til Høyre, og så prøvde jeg å finne ting der som også appellerte hos meg. Og fant ting faktisk som er overraskende nok, som jeg kunne liksom kjenne at hjertet kunne banke for. Sånn at han, en del som av den høyre ideologien som han har i sin på en måte, ja, sin ideologi og i sitt livssyn, som er i boka også, som er nærmest direkte sitat fra programmet til Unge Høyre, da, særlig. Det høres jo også på mange måter som et prosjekt, dette her med å finne noe hos noen som du kanskje har en annen, noen som har helt andre meninger enn deg, at det er noe godt i alle, da. Altså at det er møtepunkt, og det er rom for dialog og forståelse, og at den kanskje ikke er så ulike likevel, da. Ja, absolutt. Og det var jo, jeg var tenkte jo før jeg skrev den her, at ja, det her blir sikkert veldig vanskelig å klare å liksom få han til å bli en sånn som har sånn bankenes høyre hjerte, og få det til å bli liksom noe som jeg kan føle for og tro på selv. Men det var egentlig ikke så vanskelig når jeg liksom bare satt på det neste programmet og liksom, ja, plukket litt på en måte det som appellerte til meg, som var det som går på den liberalisme, og at liksom mangfold, og at hvert enkelt individ må liksom ses og få plass, liksom. Så var det sånn, kjente liksom, nei, det var kanskje ikke så dumt det her. Dette er jo, kunne jeg også vært før, liksom. Mm. Og det er jo litt av kanskje prosjektet her, å prøve å liksom, prøve å forstå den andre siden, da, det som de som er, dem som jeg kanskje tror at jeg er veldig uenig med,
uenig med, men kanskje har mer til felles med enn det jeg tror da. Sånn at jeg håper jo at også at leserne kan oppleve liksom at man, selv om man kanskje står langt fra Robin på mange ting, så får man kanskje en større forståelse av hvordan det går an at så mange stemmer høyre i Norge, for eksempel. Men det er jo sånn at bøkene dine har som regel veldig morsom og frodig handling, og så er det jo noe bøkene også handler om, sant? Mm. Hva er det som kommer først? Er det handlingen eller handlingsbiter eller det morsomme universet som kommer først, eller er det da du vil boken djupere sett skal handle om, sant? Altså at temaet, hva er det du brenner for nå, hva er det du vil utforske? Det er, og stort sett så er det på en måte historien og karakterene og liksom de situasjonene som det begynner med. Og så blir det liksom, og så oppstår på en måte en tematikk gjerne ut fra det da. Det var skjedde med både med Pitbull Terje og forstått også den, hvordan jeg tjente min første million, så var det liksom ideen om en om, her er da ideen om en gutt som har vokst opp i en radikal familie, men som selv ikke føler seg hjemme i den ideologien, og som har en helt annen oppvisning, som jeg synes var noe veldig morsomt og spennende ved, og så utviklet det til å bli den historien som det nå har blitt da. Og så måtte på en måte tematikken komme etter det da, liksom, at det er liksom, ok, da må det handle om identitet og om å finne sin plass og vokse opp og prøve å bryte ut, men kanskje også da se, han ser jo også da noen sider ved sin familie som han synes ved nærmere ettertanke at kanskje er ganske bra da, også det er noen bra ting han har fått fra, han har ikke bare blitt forsøkt indoktrinert, han har fått noen gode verdier også av å vokse opp i denne familien. Så det andre bøker, sånn som Verdens beste pappa, begynte nok mer med tematikken, som den boka handler jo om å vokse opp med en pappa som er voldelig, som slår. Og der var det nok tematikken som kom først, og så måtte jeg finne en måte å fortelle historien på, og når jeg fant den, det litterære grepet er at han, hovedpersonen Mats, som er 12 år, han begynner å skrive brev til den amerikanske presidentens sønn for å oppmuntre han til hvordan han skal gjøre når han skal flytte til Washington og Det hvite hus, når han skal flytte til en ny plass, fordi han har nettopp selv flyttet og kan en del om hva man kanskje ikke burde gjøre når man kommer til en ny plass. Så han begynner med å liksom fortelle om masse gode råd til presidentsønnen. Og så etter hvert, som de brevene skrider frem, så begynner han å fortelle oss om ting som han opplever både på skolen og hjemme, og så avdekkes det gradvis da at han har en pappa som ikke akkurat er verdens beste. Og der var det på en måte sånn at det var tematikken først, og så måtte jeg finne en måte å fortelle den på. Så det er litt forskjellig fra bok til bok, men som regel så er det motsatt at det er liksom en karakter eller et univers eller noen situasjoner som starter det og som trigger meg og som gjør meg, så gjør at jeg har lyst til å finne ut mer om de karakterene og utforske det som har dukket opp i hodet mitt. Du begynte jo å skrive veldig, veldig tidlig, og jeg er jo en av de som kan si at jeg har følt ditt forfatterskap fra den spede start. Når du skrev noveller som heter Morderens hender, som kom ut i en novellesamling som heter Saftboble på Gyllendal Norsk Forlag, og da var ikke du gamle karen, gamle karen 15-16 år omtrent da. Ja, 16. Så hva var det som gjorde at du så tidlig ja. Ja, det var jo, altså det skjedde egentlig da jeg var 14 år. Da begynte jeg først å skrive om ting som jeg opplevde på skolen, som opprørte meg, som jeg var lei med. Og først så skrev jeg det ganske sånn selvbiografisk, egentlig litt sånn dagboksaktig da, bare at jeg skrev på data. Og så opplevde jeg liksom at det egentlig var veldig bra for meg, fordi at det som var trist ble mindre trist, og jeg ble mindre sint av det som jeg ble sint av når jeg kunne skrive om det. Så det var en slags sånn terapi i det. Og så begynte jeg etter hvert å tenke at ok, jeg kan jo dikte litt, jeg kan jo liksom, ja, finne på litt her. Og fant ut at det var jo egentlig enda artigere. Det var liksom, da kan liksom alt, både alt jeg frykter skal skje, og alt jeg håper skal skje, kan skje.
Da kan liksom helten, som er mistenkelig lik meg selv, klare å bli sammen med henne jenta, som er mistenkelig lik henne jenta som jeg var forelsket i. Men det var ikke det at det var sånn, det jeg skrev var veldig idyllisk, eller veldig sånn rosenrødt. Tvert imot så var det liksom mye mer brutalt og mye mer direkte enn det som jeg selv opplevde og torte å oppleve. Men jeg hadde en veldig stor glede av å dikte de her historiene som da på en måte var med utspring i ting som jeg selv hadde opplevd. Og opplevde at det ga meg veldig mye, det var veldig bra for meg. Det var jo sånn som gjorde meg glad av å kunne skrive sånne fortellinger. Så jeg fant ut at det her er jo noe som jeg må gjøre, det her er jo noe som gjør livet mitt bra. Så jeg bestemte at jeg skal bli forfatter. Og så tenkte jeg at okay, hvis jeg nå skriver masse og pøser på, liksom, bare skriver masse, lærer meg det her, så kan jeg kanskje om en 2 års tid, når jeg er blitt 16 år, så kan jeg utgi min første bok. Men det tok jo litt lengre tid enn som så. Jeg fikk for så vidt ut min første novelle da, i denne boka som du nevnte, da jeg var 16, men det var først da jeg var blitt en del eldre, sånn ca. 24-25, at den første boka, Pitbull Terrier, går amok, kom ut. Og da var det etter mange års hardt arbeid, og kjentes utrolig flott og deilig ut da jeg ble oppringt av Mari Rød fra Aschehoug forlag, som sa, som hadde lest av Pitbull Terrier går amok manuset, og sa det her har vi lyst til å lage bok av. Og fortsatt egentlig det høydepunktet i min karriere, det er da jeg fikk denne telefonen fra Mari Rød og skjønte at ok, nå blir det bok på ordentlig. Og jeg og kona mi, vi var kanskje ikke, jo vi var gift da, det var etter hva vi var blitt gift. Vi for rett på byens dyreste restaurant og feiret det med en bedre middag og kino etterpå. Og det her var liksom, jeg fortsatt står som et av de, liksom, en av de beste dagene i mitt forfatterskap. Og så utrolig herlig. Jeg tror vi skal slutte der med å ha snakket om den beste dagen i ditt forfatterskap. Jeg synes jo at de som ser på hva jeg legger merke til, hvor tidlig du begynte, og hvor deilig det var for deg som ungdom å få lov til å sette seg ned og skrive på den måten, for da tror jeg kan inspirere mange som ser på.